Volkslag der op her. Da det tid for julekalender på hytta. Safari på hytta. Og vi har gjort masse spennende I dag. Og det skal du få være med på. Det blitt 7. desember. Og temaet Jesus kommer med tålmodighet. Det det. Og vi skal tulle litt, altså ja. Hva skal jeg si? Det popcorn. Ja, vi skal leke litt med popcorn. Lage noe fint. Ja, nemlig. Arne med, og vi har koselig stund med peisen. Yes. Det gleder jeg meg til. Tid for safari på hytta. Så bra at du her. For nå det... Ja, det 7. desember, tror jeg. Mm. Og da det I hvert fall på tide å begynne å lage noen julegaver. Ja. Og da det så bra at du her. Sammen med deg, David Kristoffer. Fordi nå har Josefine en god idé. Sant? Og det har noe med ballonger å gjøre. Da har dere en dorull. En ballong. Så klipper dere sånn cirka... Jeg må ikke ødelegge ballongen. Der på ballongen, så får en sånn liten ballonghette. Så tar du og trer denne badehetta. Over dorullen. På dorullen. Sånn. Og så du kan dekorere den med maling og male hele greia rød, rosa og sånne ting. Lage en liten nisselue med rød og sånn. Så det skal bli en nisse, altså, David Kristoffer? Det kan du. Du lager en nisse? Så det... Viktig at dere teiper ballongen fast I dorullen. Ja. Og da, når vi har gjort det, så har vi fått en... Du ferdig? Ja, da vi ferdig. Men mindre du vil dekorere og sånn, da har vi fått en popcornkatapult. Popcornkatapult? Ja. Og da, hva gjør du med den da? Da har vi popcorn. Om å gjøre å prøve å catch, ta den imot med munnen. Du skyter den opp I munnen? Da drar man her. Ja. Dra ballongen. Pass på at du har popcorn der. Og så, ja. Og så kommer det an på hvor høyt du skyter den. Hvis du skal ha den veldig høyt, så bare tar du og... Men David Kristoffer. Synes ikke du det kanskje lettere å bare ta et popcorn og putte den I munnen? I stedet for å skyte den opp? Ja, det vanskelig. Du synes det vanskelig å skyte den? Ja, jeg klarer det ikke. Ja, men det ikke litt mer morsomt da, kanskje? Nei. Kan du prøve å skyte et popcorn I munnen min? Mm? Så drar du skyte. Og slipper jeg. Slipp. Skal du prøve herfra? Jeg fikk igjen. Jeg fikk en I munnen. Hæ? Det funker ikke. Hæ? Skal vi se om jeg greier det? Du, dette var jo faktisk mye morsomere enn å spise vanlig popcorn på en vanlig måten. Jeg tror jeg hadde likt å få sånn julegave. Skal du prøve det? Ja, nesten. Skal du prøve igjen? Ja, ok. Ja, men dette tror jeg trengs litt trening, hvis jeg skal greie å få popcorn inn I munnen. Vet du hva jeg tror det trengs? Tålmodighet. For det ikke... sikkert vi greier det alltid. Så vi trenger litt tålmodighet. Men jeg synes dette var en veldig fin gave. Ja. Jeg hadde vært glad for å få den. Og det har du hjemme også, dorull. Ja. Det som viktig å passe på, ikke sant, David Kristoffer, hvis man holder på med ballonger. Og da må man ikke være alene hvis man et barn. For det litt farlig. Dette kan lage sammen som familie, da. Sant? Men jeg lurer på hva Arne har å si om tålmodighet og sånt. Skal vi gå og se, skal vi se på Arne? Ja. Over til Arne TV. Å, nesten. Drikke. Lenger. Jeg tror jeg dør!
Hva er det for noe? Er det noe du venter på? Jula kommer jo aldri! Det er så... lenge til! Ja, nei, det er ikke det. Du, det kommer fort nok. Alt. Det er noen av oss som føler at den kommer nesten alt for fort. Du må bare være tålmodig. Nei, det hører jeg ikke. Det trengs ikke. Du trenger ikke være tålmodig. Nei. Og hvorfor kan du ikke bare feire jul akkurat nå? Det gjør vi. Finn fram juletre og gavene og alt sammen. Jul er jul. Julen, du må bare vente tålmodig. Og så feirer vi jul når den kommer. Står det i Bibelen, kanskje? Hva da? At vi må vente til jula kommer. Kan ikke vi bare lage jul nå? Nei, altså... Det står ikke i Bibelen at vi må... Men jul er jul. Og Jesus var ekspert på dette her. Var han ekspert på jul? Nei, han var ekspert på tålmodighet. Og han er vårt forbilde på det. Og det kunne du godt lære mye av. Ja, hva var det han ventet på da? Han ventet helt fra begynnelsen av til å komme og bli født her på jorden. Han. Det ble bestemt helt fra begynnelsen av verden. Det er lenge ned. Det er skikkelig lenge. Ja, det er derfor vi feirer jul. Det kan vi feire nå ved en gang. Nei, men altså, han kom ned her på jorden, og så ventet han på at han skulle komme og dø. Ja, det... Hæ? Ja, ja. Ja, det har jeg ikke noe glede seg til. Nei, men han gjorde det fordi han skulle fri oss og stå opp igjen, ikke sant? Ja, han sto opp fra graven. Ja, og så fløy han opp til himmelen. Akkurat. Og nå venter han igjen. Ja, hva er det han... Venter han ennå? Ja, han er ekspert på venting, skjønner jeg. Han gjør jo mange ting mens han venter. Ja, hva venter han på nå da? Han venter på at han skal komme tilbake igjen. Ja, er det lenge til? Det vet jeg ikke helt, men vi har jo ventet i 2000 år da. Det er lenge! Jeg håper ikke det er så lenge til jul. Nei, men derfor kan du vente litt til. Ja. Ja, ok. Jeg gleder meg til både jula og til han kommer igjen. Ja. Jeg gleder meg også til. Bare ikke bli for julaften, da. Ja, nå sitter vi her, og i kveld så tenkte jeg, nei, hei! Så bra at dere er og ser på oss i kveld også. Du, i dag så har vi snakket om det å ha tålmodighet eller utholdenhet. Jesus kommer med tålmodighet, utholdenhet. Og jeg tenkte det at veldig mange har vært tålmodige med meg, fordi jeg har ikke vært noe flink til å skrive julekort de siste årene. Nei, men altså, det må man være tålmodig for å skrive. Synes du det? Ja. Ja, men det er jo litt koselig å skrive litt mer enn god jul og godt nyttår. Vi har litt julekort, og så kan vi lage litt. Ja. Og så tenkte jeg at jeg kunne skrive hvem jeg har lyst til å sende kort til. Ja. Men du, før vi begynner med det, for det, at vi kan jo egentlig glemme oss litt bort når vi holder på med det, har jeg lyst til å trekke kalender. Er det din tur da? Nei, det er ikke min tur. Hvem er det sin tur i dag? Nei, den, meg. Det er 7. desember. Må vi huske å snu den. Tar du den? I dag står det Jesus i Getsemane. I Getsemane? Mane. Ja. Du har aldri hørt om det før, du? Jo. Det har jeg. Det var litt vanskelig å lese. Ja. Altså, nå skal vi se. Kan vi prøve å greie å fortelle den fortellingen, og så finner vi den i Bibelen etterpå. Hva skjedde i Getsemane? Jesus hadde blitt voksen mann, og det skjedde noe. Husk det var hvor Getsemane, altså hva det var? Var det en sjø? Nei, det er en hage. En natt i Getsemane-hagen. Mm. Ikke Genesaret-sjøen. Var nesten det samme. Ja, da. Men,
hage og sjø. Han ligger der, og så ber han i Getsemanehagen. Ja. Husker du det da? Ja, han gråt. Ja. Ja, han gjorde det. Hva var han ba om da? Det husker jeg ikke. Natten før, han visste jo at han skulle bli tatt til fange. Hva tror du han ba om da? Han må ikke bli tatt til fange. Han ba jo faktisk om det da. Han ba, la dette begeret gå meg forbi, om det er mulig. Om det er mulig, ikke sant? For han var jo livredd. Ja, han var det. Han var så redd at han svettet blod, står det. Og så ba han, bare hvis du vil, ikke som jeg vil. Men så var det jo noen disipler sammen med han, og de var ikke utholdende. Nei. Og jeg bare ser de, altså. De bare, altså han bare, kan dere bare våke med meg? Og så kom han tilbake, og de sov. Og de sov. Det husker jeg fra den fortellingen. Jeg har lyst til å lese et vers som står i Hebreerne. For det står om da Jesus ba i Hebreerne. 5. Vers 7. Da så står det. Da Jesus levde som menneske, bar han fram bønner og nødrop med høye skrik og tårer. Her har dere Getsemane. Og han ba til han som kunne frelse ham fra døden, og han ble bønnhørt fordi han var gudfryktig. Men han ble jo... Han døde jo. Det står at han ble bønnhørt. Han sto opp igjen. Ja, han sto opp igjen. Og så ba han, ikke som jeg vil, men som du vil. Ja, det er dagens bibelfortelling i dag. Vi tror vi skal snakke litt mer om den nå når vi koser oss med kort og sånn. Og vi er tilbake i morgen, vi. Med nye aktiviteter og nye bibelfortellinger. Igjen hver dag. Håper du har tid til å følge med i morgen også. Takk for i dag, og ha det bra! Snart er han her.